Lykke til med seminaret i dag. Ja, takk til Johannes Idsø og Bjørn Moheim. Jeg heter Svein Ølnes, jobber til daglig på Vestlandsforsking i Sogndal, og i høst så underviser jeg på, i kurset Bitcoin, blockchain-teknologi og den digitale økonomien. Og dette seminaret er en del av det kurset. Derfor blir det også strøyma, og vi sleit litt med å få det til, men har god hjelp her, og Andreas, så har det gått bra. Jeg må si takk til, jeg sa takk til Johannes, ja, Johannes Idsø og Torbjørn Åretun. De har da vært døråpnere for at vi fikk til dette kurset. Det er jo ikke så lett å få til et kurs når ikke du er tilsettet på en högskola. Du har inte mycket där att göra då egentligen. Så utan att de hade styr på så hade det inte varit kurs. Så voldsomt bra. Sen sommaren för 3 år sedan så var jag inviterad till ett seminar i Lom, ett fjällseminar med titeln Kva är pengar? Det hörs ju känt ut då, den titeln. Det var Morten Søberg, direktør for myndighetskontakt i Sparbank 1-gruppen, som var initiativtaker og faglig ansvarlig vel, med støtte fra lokalbankene i området. Lom og Vågå. Lom og Sjåk Sparbank, sin del av Sparbank 1-gruppen. Lom og Sjåk. Det var et også interessant seminar. Det var så bra at jeg tenkte dette bør jo egentlig gjentakast. Så når vi fikk i stand dette kurset, så tenkte jeg at en del av dette kurset bør også ha et seminar. Og hvorfor ikke bare kopiere rått alt? Samme foredragsholderen nesten. Det er noen forsterkninger da, ifra Lom. Så då gjorde jeg det med Morten Søbergs velsigning då, og han vil jo også bidra. Så vær så god til Morten. Jeg er på nå. Nå er jeg på. Ja, tusen takk for det. Fint å være her. Det er jo et sentralt tema som er dagens tema. Vi hadde et... Det som var litt morsomt i Lom for noen år tilbake var jo at vi var jo så å si midt i periferien, men temaet var ekstremt sentralt, og hele ideen bak den samlingen var jo at fenomenet penger er på en måte både selvsagt og veldig, veldig vanskelig på ei og samme tid. Og det som var tanken bak det seminaret oppe i Fjellheimen var at vi skulle prøve å sirkle oss inn mot det her fra vidt forskjellige utgangspunkt. Det var filosofiske innlegg, sosiologiske innlegg, historiske, strengt økonomiske, og litt av det samme er jo er på en måte den røde tråden i dag. Men med det å si i tillegg at nå er kanskje det såkalte fokuset, litt kjedelig ord, fokus på på kryptovaluta i tillegg en svært viktig dimensjon. Vel, jeg heter Morten Søberg, jobber som direktør for samfunnskontakt i Sparebanken, sitter også i representantskapet i den eldste banken her til lands, Norges Bank, og så har jeg også før vært statssekretær i Finansdepartementet. Det var egentlig der jeg første gang kom over, hva skal jeg si, nye bøker, nye forklaringer på fenomenet penger, noe som jeg til tross for lang økonomiutdanning
ikke hadde brukt så veldig mye tid på før. Og det er fortsatt vanskelig for meg, det må jeg bare si aller først. Også det jeg har tenkt å gjøre nå, det at jeg, som dere ser, jeg skal snakke litt om Åsmund Olesson Vinje. Det er jo Vinjeår i år, 200 år siden han ble født. Snakket om penger, så skal jeg løfte fram en historie som for meg har fascinert meg djupt, nemlig en litt sånn glemt del av norsk pengehistorie, nemlig Svalbard-penger, eller Svalbard-sedler. Og så skal jeg også komme så vidt innom fenomenet kryptovaluta, helt på tampen. Men som sagt, jeg synes dette er et vanskelig tema, et spennende tema, og jeg begynner egentlig nå med noen innledende observasjoner, bare for å på en måte tydeliggjøre hvor komplisert jeg selv synes dette er. Det første vi kan merke oss er jo at etterspørselen etter kontanter her til lands fell, og har på sett og vis fallet lenge. Det gjør at når du snakker om den brede pengemengden i norsk økonomi, så er det slik at kontanter, sedler og mynt i dag utgjør bare en 2-3%. Det aller meste av det som vi oppfatter som penger, det er bankpenger, så innskudd på bankkonti. Sedler og mynt blir en stadig mindre del av denne brede pengemengden, og har på sett og vis vært under halvparten av den brede pengemengden helt siden 1855. 1855 er et sånt tidsskille, det kommer jeg tilbake til. Det som flere av oss skal snakke mer om senere i dag, er jo at det spesielt etter finanskrisen, tror jeg, har spredt seg en kunnskap om at nei, penger er ikke noe som bare staten ved sentralbanken produserer. Det er sånn at private banker, når de gir lån, yter kredit, øker pengemengden. Så og jeg tror at det er rett å si at etter finanskrisen spesielt, så har det blitt igjen mer fokus på, mer kunnskap om den pengeproduserende rollen og funksjonen til ordinære banker, sparebanker og andre banker. Og så skjer det også nå utrolig mye utredningsarbeid og forskning i ulike sentralbanker. Også hos oss, jeg vil si at kanskje Bank of England er den mest førende. Men det skjer også her til lands utredning av om sentralbanker rett og slett skal produsere også såkalte digitale sentralbankpenger som et statlig alternativ til seddel og mynt, kontanter. Bakgrunnen her er jo at er jo også litt sånn sammensatt, ikke sant? Jeg tror på ene siden så handler det om at det er veldig, veldig vanskelig å se for seg en økonomi, en situasjon der staten ikke har noen pengeproduserende rolle i det hele tatt. Men det handler også om å gi publikum adgang til et sikkert og troverdig pengealternativ ved siden av de pengene som man har på konto i private banker. Men så blir jo det store spørsmålet, og som er det virkelig store spørsmålet, hvordan en slik ny pengetype i statlig regi skal gjøres tilgjengelig, skal på en måte introduseres i økonomien. Et ekstremalternativ er jo selvsagt at vi, du og jeg, folk flest, får muligheten til å ha konto i sentralbanken. Men det vil jo igjen kunne føre til et vel av uoversiktlige konsekvenser for både sparebanker og andre banker, fordi litt avhengig av hva slags type rente man kan få på konto i sentralbanken, så kan det se for seg at folk flytter rett og slett innskudd av sin, ja, sin bankforbindelse fra Vik, Sparebank og andre, og inn til Norges Bank. Og så ble det litt mer komplisert her, punkt 4, ikke sant? For det er jo åpenbart sånn at staten, fordi statsbudsjettet som andel av BNP har vokst, går du 100 år tilbake i tid for eksempel, så var statens utgifter tilsvarende om lag 10% av BNP, nå er det 50%. Og det betyr jo at statlige vedtak, politiske vedtak, er jo også avgjørende for hvor mye penger du er som enkeltperson har til rådvelde, har på konto. Og det er jo typisk sånn også at det er ikke noen sånn opplagt link i samme grad som før mellom arbeid og penger lenger. Nettopp på grunn av statens store rolle som overfører eller tildeler av penger. Og det beste eksempelet som jeg kom på, det er jo selvsagt kontantstøtte. Altså, du får jo du får kontanter som støtte fra staten, gitt at du tilfredsstiller en del åpenbare vilkår. For eksempel ha et barn i dette tilfellet. Og så blir jo det her pengepolitiske bildet også
ytterligere komplisert, alternativt gjort mer spennende ved at vi nå det siste tiåret har sett framveksten av et vell av nye former for penger i anførselstegn. Det er kanskje bitcoin åpenbart er det mest kjente, men som også leder tankene hen til det åpenbare faktum at vel, penger trenger ikke å være noe som hverken stat eller bank står bak. Det kan være noe annet også. Så det samlet bildet er kanskje et uklart bilde. Vi har gått bare i min levetid, tror jeg, fra en forestilling om at penger er noe handfast, noe konkret, fysisk, seddel og mynt, papir, metall, til å bli noe som handler om tall og siffer, i stadig større grad teknologi, altså folk sin kontakt med banken skjer jo i stadig større grad via iPhone, for de fleste. Og så har du en del andre viktige substantiv ord i sammen med all diskusjon om penger, nemlig kjøpekraft. Til syvende og sist så handler jo penger egentlig om kjøpekraft. Har du penger, har du kjøpekraft. Har du mulighet til å måtte etterspørre eller kjøpe varer og tjenester og være fri, selvsagt. Men jeg tror til syvende og sist også at fåkunne er et viktig ord. Det er simpelthen slik, tror jeg, at for mange har for lite kunnskap om, eller tenker for lite om hva penger er og hva det gjør med oss og hvordan vi skal forholde oss til det, både som enkeltpersoner, men også som samfunn. Men så tror jeg da, og det kommer jeg litt tilbake til, altså det at det er seminar, møter, diskusjoner, artikler skrevet, bøker skrevet, gjør at vi samlet sett også har, du ser konturene av en offentlighet der sånne temaer nå blir diskutert, og det tror jeg er entydig positivt og veldig, veldig spennende. Men så, Åsmund Vinje, født 6. april, sånn som meg, for øvrig, helt tilfeldig. Han levde jo på en tid fra 1818 til 1870 som var helt annerledes enn vår tid. For det første så hette jo penger noe annet, det var daler og skilling. Men han levde også på en tid da penger og tillit til penger var tufta på sølv. Vi hadde en sølvstandard, sølvet lå i lagret i Trondheim. Og tilliten til penger var jo selvsagt også avhengig av at man hadde tillit til at sølvet som lå under det også hadde verdi. Det skjedde jo en stor finansiell revolusjon her til lands under Åsmund Vinje sin levetid, fordi du fikk andre banker enn sentralbanken. Den første sparebanken begynte å komme tidlig på 1820-tallet, og så tok det jo av først og fremst i store byer, så spredte det seg utover på landsbygda. Og mot slutten av 1840-tallet så fikk du også de første forretningsbankene her til lands. Jeg tror, sånn å si, så er det jo litt sånn hip som happ rundt forbi om det ble en sparebank eller forretningsbank. Det er jo Sogn et veldig godt eksempel på. Fjærland fikk jo sin egen forretningsbank, mens det var sparebank oppe i Jostedalen. Altså, hvordan denne startkapitalen ble stilt til rådvelde, tror jeg var litt avhengig av hvem man så hente og på en måte kopiert og lært av, og så videre. Hovedpoenget her er da at framveksten av dette bankvesenet får også store konsekvenser for pengemengdens sammensetning. Som jeg sa i sted, fra og med 1855 så har seddel og mynt utgjort under halvparten og stadig mindre del av den samlede pengemengden. Åsmund Vinje er jo først og fremst kanskje kjent for Dølen, den avisa som han ga ut over en tiårsperiode, litt mer enn det, på slutten av livet sitt. Og i 1866 så skrev han en artikkel i Dølen om penger, eller om velstandslære, som var hans ord for sosialøkonomi eller samfunnsøkonomi. Han hadde først og fremst lest engelske tekster, veldig mye Adam Smith, og akkurat sånn hos Marx så var også hos Smith arbeidet kilder til velstand. Arbeid ligger til grunn for velstand, mener Smith. Men arbeid kan ikke uten videre byttes lett mot annet arbeid. Og det er her penger kommer inn i bildet. Og så skriver Åsmund Vinje da i Dølen 1866, men at penger, og her har han da gull i parentes, ikke sølv, det er bare en allgjengelig vare som kommer av arbeid lik all annen vare. Derfor svarer det jeg Sveigard da han til eksamen spurte meg hva penger var. Det er krystalliserer et menneskelig sved, eller størkna mannesvett. Et poetisk uttrykk, men i sin grunn sant. Dette er et sitat fra Vinje
på eksamen, og så har jeg tenkt, jeg tror mange med meg har tenkt, at vel, det er et sitat som har over tid blitt transformert til et ordtak, til et finnord, til et munnhøl. Så jeg spørsmålet er, hvor utbredt er kjennskapen til det? Det fikk jeg sjekket den 6. august i år, fordi da tok jeg kontakt med meningsmålingsbyrået Infact i Oslo, som da gjennomførte undersøking, for det blir veldig kostbar. 25 000 kroner. Men da ble det da stilt spørsmål til 1024 personer over 18 år. Og det første spørsmålet var rett og slett, kjenner du til ordtaket «Penger er størkende mannsfettet»? Det er en viss forskjell mellom menn og kvinner her. Det kan jo ha noe med ordet «mannsfettet» for alt jeg vet. Men sånn er det. Hovedpoenget er at 15% påstod at de kjente uttrykket. Så er det en feilmargin her, ikke sant? Men det er bombesikkert da, rent statistisk sett, at hver tiende nordmann kjente uttrykket. Ikke sant? Og det er jo på en måte litt oppsiktsvekkende, for det er jo snakk om et sitat i utgangspunktet, uttalt for 150-60 år siden, og en setning som egentlig ikke figurerer i det offentlige rommet. Du ser det ikke på noen billboards, du hører ikke på radio hver dag. Men det her er altså utbredt i en viss forstand da. Så følte jeg opp, fordi jeg var nyfiken, med et nytt spørsmål, liksom, uavhengig av om du kjenner til uttrykket, gir det mening? Altså gir det mening å hevde og tenke og tro at penger til sjuende og sist er tufta eller hengt sammen med arbeid? Når det gjelder menn så var det nesten 36,9 % som mente at det var meningsfullt. Men oppsummert, om lag hver tredje nordmann, mener at jo, penger har fortsatt en viss sammenheng med arbeid og arbeidsinnsats. Lønn med andre ord. Lønn. Eller pensjon, utsatt lønn. Så spørsmålet, finnes det noe eksempel her til lands på at dette åpenbart var rett? Og hva kan vi i så fall lære av det, eller tenke rundt det? Og det her Svalbard kommer inn i bildet. Fordi på Svalbard så var det slik at mellom 1908 og fram til 1978 så var det slik at de forskjellige gruveselskapene på Svalbard laget sine egne penger, utferd av sedler, til bruk i sine gruvesamfunn, altså company towns, og det her vart ved helt frem til 1980, 1. januar 1980. Og her ser du jo et eksempel på en seddel fra Grumman Company Coal Bay, det er ikke så langt unna Longyearbyen, jeg tror den er fra ca. 1920, men ikke sant, det her er også en penge. All den tid, den som ser det, bruker det, aksepterer det som penger. Det er simpelthen verdt mer enn papiret det er skrevet på, i dette tilfellet 5 kroner. Det er signert av en autoritetsperson, på samme vis som også norske pengesedler har signaturen til Alfa sentralbanksjefen til hver tid. Og disse sedlene, de ble utferdet på norsk, på engelsk, på svensk, selvsagt også på russisk. Og som sagt, vart ved gjennom så å si hele det 20. århundre, eller 100 året som heter på landsmål. Og det siste dømet jeg har tenkt å vise frem her er jo fra Kings Bay Coal Company, som i 1956 søkt statsstyresmaktene om høve, eller løyve da, til å også prege mynt på Svalbard. For i stedet for å ha sedler med veldig små valører, 25 øre, 50 øre, 1 kroner og så videre, så ville de prege mynt. Og det var Norges Bank positivt til, men Finansdepartementet sa nei. Så Svalbard-penger var hele tiden bare sedler. Men ikke sant, det her var jo penger som helt entydig var tufta på arbeid, og ikke bare arbeid, men hardt fysisk arbeid, på å svette ned i gruvene. Og når det gjaldt de norske pengene, så var de, så vidt jeg forstår, så hadde de da samme verdi som ordinære altså norske kroner. Det er en forholdsvis lite anerkjent del av norsk pengepolitisk historie, men det er det aller beste dømet jeg har funnet noen plass egentlig, på at her hadde Vinje rett. Her var penger tørka mannesvettet, så til de grader. Så spørsmålet kan man kan si mer sånn generelt om det. Var det snakk om penger? Vel, saklig sett
så var det snakk om sedler som både fungerte som betalingsmiddel, verdimåler og oppbevaring av verdier i de samfunnene der pengene sirkulerte. Så check, check, check. Samsvarer med de standardkravene man stiller til pengene. Som jeg sa, så Svalbard kroner har samme verdi som norske kroner. Så er det litt interessant, apropos kryptovaluta, at etter at Svalbardtraktaten ble ratifisert i 1925, vel, så tok jo sentralbankloven også til å gjelde på Svalbard. Og sentralbankloven sier jo at sentralbanken har enerett monopol på utferdring av sedlene. Så det her var en ordning, et pengepolitisk regime bortenfor loven. Man hadde rett og slett, man tenkte at det var mest praktisk slik. For husk på flyplassen på Svalbard kom så sent som midt på 70-tallet, så øyriket var jo isolert fysisk store deler av året. Det gikk ikke båter opp dit vinterstid, det var upraktisk og det var sendt penger oppover. Mye bedre at de her gruveselskapene ordnet dette selv, og det fikk de da lov til frem til 1980. Og så var det penger selvsagt som var avgrenset til veldig lokale økonomier. Og du ser jo ikke bare kryptovaluta nå for tida, men etter at Tyskland fikk euro i stedet for Deutsche Mark, så har det også kommet en sånn voldsom eksplosjon av lokale valutaer. Jeg tror tallet er over 800. Altså penger som blir brukt helt lokalt, men som egentlig tilfredsstiller alle de vanlige kravene vi har til penger. Det er det saklige. Skal du vurdere det, så mener jeg i hvert fall at det er åpenbart at verdien på Svalbard-sedler var tuftet på arbeid, og helt entydig, på mining og proof of work, som er sånne, to sånne klassiske krypto-omgrep. Som sagt, den var utferdet av gruveselskap, ikke av hverken stat eller bank. Og selv om dette er et veldig spesielt tilfelle, en observasjon, et dømme på at Asbjørn Vinje hadde rett, der og da, her, så er det etter mitt skjønn et utgangspunkt for å tenke litt mer allment og generelt om fenomenet penger. Litt usikker på tida nå, jeg har i en måte ikke testet det, bare snakker og så ser vi hvor vi kommer. Ja, ikke sant. Ja, så mer sånn allmenne tanker. Fordi du har de her standarddefinisjonene, når det gjelder penger, ikke sant? At det skal være betalingsmiddel og verdimåler og så videre. Men mer generelt så er jo pengene for gjeldsbrev. Og utbredingen av en type penger, som for eksempel på Svalbard, er jo avhengig av at det som gir seg ut for å være penger, blir oppfattet for liksom, å være det, og nyte tillit. Så tillit er til sjuende og sist, selve nøkkelordet, stikkordet, det er det djupest sett handler om. En veldig kjent skotsk historiker, egentlig, professor Stanford nå, ga ut en fascinerende bok om penger for noen år tilbake. Money is trust enshrined. Det er djupest sett bare tillit. Alt kan fungere som penger så lenge man har tillit til at det er penger. Så enkelt er det. Men så ser vi historisk på det, og det skal andre snakke mer om etter hvert, så har jo denne basisen for tillit har jo skiftet og endret seg med tida. Helt i starten, i og for seg oppsiktsvekkende lenge faktisk, så har jo tilliten til penger vært tuftet på at man har tillit til at metall, edelt metall som ligger under, har en verdi for ikke sin egenverdi. Og her til lands var det sølv som var valgt frem til 1875, så var det gull. Og vi prøvde jo etter første verdenskrig å komme tilbake til guldstandard, måtte gi opp det. Men også etter krigen, under Bretton Woods, så var det jo saklig sett guld som lå til grunn for hele det internasjonale pengesystemet. Og det ble jo opprettet eller avskaffet så sent som tidlig på 70-tallet. Så metall som kilde til tillit har vært en lang rød tråd gjennom den pengepolitiske historien. Men som vi ser her til lands, ikke sant? Du går bort fra metall, og hva kommer i stedet? Jo, staten. Staten med stor S. Du har institusjoner som sentralbanker som nyter tillit. Du har lovverk rundt det, og selvsagt den økonomiske politikken, som typisk da er innrettet mot at pengeverdien skal være noenlunde stabil. Så staten, i hvit ring, kommer opp og frem,
som selve grunnlaget for å ha tillit til penger. Og det med lovverk er også helt sentralt. Altså det at lova krever at for eksempel, og ikke bare for eksempel, men selve eksempelet, at skatt og avgift skal betales i norske kroner, er jo selvsagt helt fundamentalt for at nettopp den pengeeningen har den statusen og nyter den tilliten som den tross alt gjør. Og så ser vi nå da, i stadig større grad, at tillit til penger er også en funksjon av tillit til at teknologien som på en måte omhandler det pengemessige systemet er stabil og troverdig og driftssikker. Det ene med det andre. En kan jo bare se for seg, eller tenke seg, tenk scenario der strømmen går og blir borte en måned, for eksempel. Det tror jeg hadde gjort veldig mye med tilliten til både penger og til pengevesenet. Men så kommer da kryptovalutaene inn. Først og fremst, eller opphavlig, med det her whitepaperet til en mann, eller en gruppe med et veldig japansk navn, Nakamoto. Og det er vel 10 år ganske nøyaktig nå. Ja. Og så er det jo å si da, apropos alt det er sagt om Svalbard, at bitcoins fremstår jo for en lekmann som er en slags høyteknologisk form for gruvedrift. Fordi det er jo en gitt konstant, eller en gitt mengd av bitcoins som kan utvinnes, det er jo 21 millioner. Man kan jo også si at i praksis er det altså gitte kullreserver i verden. Og utvinning av sånne bitcoins, den prosessen blir jo kalt mining, både på engelsk og på norsk. Vel, det er jo det samme med kølutvinning, selvsagt. Og det må være proof of work for å få opp både køl og bitcoins. Og det er for øvrig også litt artig at Kina er jo en storprodusent av både bitcoins og køl. De har jo, selv om Kina har et litt sånn ambivalent forhold til selve fenomenet bitcoins, så er de veldig, veldig langt fremme når det gjelder å produsere det, i alle fall. Men hva med tillit i denne sammenhengen? Altså, det var jo selve nyvinningen til Nakamoto, selvsagt, denne blokkjedeteknologien som fremstår som en slags skrift i stein, ikke sant? Du har denne mekanismen da, som gjør at når en transaksjon er verifisert, så er den det, og da er den umulig å endre. Sånn at tilliten til fenomenet bitcoin er jo en funksjon av tillit til den teknologien som ligger under, som på alle sett og vis, også for lekfolk, fremstår som, ja, bokstavlig talt, tillitsskapende. Men så er det jo et åpent spørsmål, og der er jeg selv veldig, veldig skeptisk i hva grad det er enn så lenge per i dag mulig å omtale her som penger. Så vidt jeg forstår, apropos Japan, så tror jeg det bare er Japaner i dag som via lov og eller forskrift har åpnet for at bitcoins er et lovlig betalingsmiddel, ikke tvunget, men lovlig. Men det er klart, her og nå, i dag, så har jo både bitcoins og andre tilsvarende kryptovaluta et veldig sånn avgrenset bruksområde. Selvsagt en ekstremt ustabil verdi. Og ikke bare det, men det er jo ofte sånn at verdien på for eksempel bitcoins blir jo ofte målt i typisk amerikanske dollar, ikke i kraft av seg selv. Og som sagt, ikke tvunget betalingsmiddel noe sted. Det er ikke noe krav om at skatt og avgift skal betales. Men det kan jo for eksempel Stortinget endre med et pennestrøk. Men så er spørsmålet, ja, hva hadde man oppnådd med det? Så jeg tror at i dag så er det først og fremst snakk om en veldig, veldig spennende teknologi, men samtidig i første rekke et spekulasjonsobjekt på linje med tulipanene som herja i Amsterdam for snart 400 år siden. Her vil det være delte meninger, det er litt av meningen med seminariet også, tenker jeg at vi innsirkler det på forskjellig vis. Så, Schweigaard, som da var sensoren til Vinje, var også objektet for det siste som Vinje skrev, nemlig essayet Schweigaard, som egentlig var en nekrolog, og som Vinje avslutta og satt punktum for bare 6 dager før han selv død i 1870. En veldig hard dom over Schweigaard. Han var araberen framfor matkjæra. Han gjorde ikke nok ut av seg selv. En hard og tung dom.
Og en del av den dommen jo at Schweigaard ikke var blant dem som for omkring og såg og høyde og lærde fra folkemunnen. Når det gjelder, sånn som Ivar Aasen gjorde for eksempel, i særlig stor grad. Men jeg tror nettopp når det gjelder penger, så håper og tror jeg at du ser noen konturer av stadig flere samtaler om penger, og at det er mange, mye kunnskap og mange perspektiv som på en måte kommer opp i mange forskjellige sammenhenger og på forskjellig vis. Det var spennende at det brittiske underhuset, House of Commons, for jeg tror 3 år siden nå, hadde den første pengepolitiske ordskiftet sitt siden 1840-tallet. Der temaet var ikke bare hva er penger, men hvordan blir penger produsert. Så du ser noe sånne, og du ser at sentralbanker, Bank of England i særdeleshet, også Bundesbank, Norges Bank også, er stadig mer opptatt av det her fenomenet, som i utgangspunktet er så selvsagt sånn som luft, ikke sant? Penger finnes, penger fungerer, men hva er det egentlig, hvordan blir det laget? Så vi ser nå at folkemunnen kanskje tar ordet i større grad, at det er flere som tar ordet simpelthen og på en måte mener noe og bærer frem til torgs kunnskap om penger. Og det leder meg til det avsluttende observasjonene. Jeg for min del synes at det som gjelder kryptovaluta er utrolig spennende på den måten at det aktualiserer en del ordskifte og samtaler om hva penger er og hva tillit også har å gjøre med, eller hvor tillit kommer fra da, hva tillit er. Så en helt, noen, altså 3 helt konkrete spørsmål egentlig som også kommer ut av dette, nemlig at mange former for kryptovaluta ligner jo på sett og vis de pengepolitiske periodene med gull- og sølvstandard, i den forstand at det er en avgrenset mengde i praksis med penger som kan lages, selv om det var litt upresist sagt. Men hovedpoenget er det noe i å avgrense pengemengder som er relevant den dag i dag? Fordi det vi har sett for eksempel her til lands er at det er jo ingen øvre fastlagt limit for hvor mye penger banker kan lage, og det vi har sett de siste 20-30 år spesielt, er at det har blitt laget så mye penger, det har blitt gitt så mye lån, det er så mye kredit i økonomien, at det har ført til store, store problemer for svært mange når det gjelder for eksempel å komme seg inn på boligmarkedet. For det har fått en utrolig prisstigning som følge av den ekstreme økningen i pengemengden. Går det an å tenke rundt altså restriksjoner på pengeskaping på nytt, inspirert av det som for eksempel skjer på denne kryptofronten. En annen ting er jo om framveksten av forskjellige kryptovalutaer også bør gjøre at vi bør tenke nytt eller kritisk rundt hvem som skal ha det løyve og det privilegiet det er å lage penger. Det er et opplagt faktum at årsaken til at folk i finansbransjen er så godt betalt og har så gode pensjoner, er jo selvfølgelig fordi det er veldig lukrativt å lage penger. For å si det som det er. Kan det tenkes at andre aktører enn banker og stater, eller unioner av stater, sånn som EU, skal ha løyve til å lage penger? Og bør det finnes andre alternativ til penger enn de rent teknologiske som i stadig større grad rår grunnen. Kan det være at vi får en reaksjon etter hvert i retning av større etterspørsel etter privatliv? Det som er det store i vår tid er jo big data, fordi når du opererer med penger, bruker penger og sparer penger, så etterlater du deg et vell av spor, mye informasjon, altså Stasi hadde jo dødd for å få så mye info som en vanlig bank har i dag om folk. Kan vi se for oss andre former for penger på nytt, som kanskje kan være mer fysisk, mer anonymt? Vel, det er jo noe av det som ligger, eller slike problemstillinger ligger også til grunn for på en måte framveksten av kryptovaluta, altså en mulighet for å være anonym på nytt, men på andre vis enn før. Så jeg ser på det her kryptovaluta Lasse, eller fenomenet som et fenomen som på en måte bærer med seg et vell av spennende problemstillinger som har mer sånn samfunnsgyldig relevans. Men for å oppsummere
Jeg startet med, altså Vinje-sitatet. Jeg tror på Svalbard var det enkelt. Det var åpenbart enklere også på Vinjes tid. Det her entydige sambandet mellom arbeid og penger. I dag er det langt mer komplisert. Ikke minst her. Husk, altså den aller viktigste kilden til skatte- og avgiftsinntekter for staten er jo avkastningen som oljefondet gir opphav til. Så kan du si at den avkastningen er også et resultat av penger, av arbeid, men i utlandet. Men for oss, tror jeg, så er det i stadig mindre grad sånn at det er et en-til-en-forhold mellom arbeid og penger. Og jeg tror også hele diskusjonen om hva penger er og hva penger gjør, er kjent med at man skiller det her fra, eller at man skiller mellom kjøpekraft og betalingsformidling. Altså, hele fenomenet bitcoin kom jo opp først og fremst vel for å lage et nytt betalingsformidlingssystem. Ikke sant? Men hva du skal betale med, hvor mye du har å betale med, det handler jo om kjøpekraft, om lønn, om formue, og det er tross alt et annet spørsmål som også har med penger å gjøre, men det er mange innfallsvinkler her, og det er jo også seminaret vårt i dag egentlig et veldig godt uttrykk for. Og så, som sagt, jeg tror det viktigste ordet som kan sies og fokuseres på når det gjelder penger, er jo tillit. Men tillit har jo også kommet opp i det mer allmenne ordskiftet, fordi det jo er ikke bare noe som har med penger å gjøre, men med hele samfunnsmodellen vår å gjøre. Altså, et av våre fortrinn i den skandinaviske modellen er jo at folk flest har tillit til hverandre. Det har ikke bare en egenverdi, selvsagt, men det har medvirket til økonomisk utvikling. Og kanskje er penger en inngang til å snakke om tillit mer generelt, men også andre veien av det her henger ihop. Altså, tillit til penger kan ikke ses isolert fra den tilliten som gjelder i samfunnet mellom oss, mer generelt sett. Og der er jo det å holde ord et veldig, veldig fin seimåte som sannsynligvis er mer kjent blant folk flest, en størkende mannesvete. Håper jeg. Det var det så langt. Takk. Ja, selvsagt. Takk til Morten Søberg. Du oppfordrer deg selv til spørsmål og dialog. Og ja, da er det uhøflig å gå og sette seg med en gang. Det må vi ta oss tid til, så det er bare fritt fram å stille spørsmål, og så må de vente på mikrofonen, slik at de som er utenfor lokalet også får det med seg. Ja. Hei, jeg heter Oddlaug Ballaker og kommer fra næringslivet. Jeg tenker på at da Vinje sa dette med mannasvetten, så kunne jo han kanskje ha bygget på første Mosebok, for der har vi jo allerede kombinasjonen svette og arbeid. Og noen sa at Marx har sagt noe av det samme, men det er jeg ikke sikker på. Og jeg vet ikke om Vinje har lest Marx. Men når det gjelder disse Svalbard-pengene, så har man vel hatt det samme ved norske forskjellige verk opp gjennom 1600-1700-tallet, at de som jobbet for eksempel ved Kongsbergs sølvverk av og til fikk sedler som de kunne få varer for. Og det er jo penger selvfølgelig, men med en veldig avgrenset betydning. Og de måtte handle hos verkets egen butikk, slik at man var veldig bundet til hva utstederen ønsket. Ja. Takk. Ja, nettopp. Akkurat det kjenner jeg ikke til, men jeg så et meget sigende nikk her fra Øksendal, som er økonomisk historiker. Men jo, men det er jo bare et uttrykk for, eller i og for seg et spennende uttrykk for at pengeproduksjon også før i tida var ikke uten videre et statlig anliggende. Skjønt det var jo mange statlige selskap som kanskje... Ja, jeg er veldig på usikker grunn, jeg er jo ingen historiker, men det som jeg synes er så spennende med det Svalbard-dømmet, og som peker fremover mot vår tid, er jo at bare ved å se slike sedler, så tenker du automatisk at nei,
penger må ikke komme fra en sentralbank, må sågar heller ikke komme fra en vanlig bank. Og bare slike ting kan det sette i gang tankeprosesser. Jeg vil tro at det også ligger utrolig lett opp i dagen i både Skottland og Nordirland, fordi i Storbritannia og Nordirland samlet sett, så har jo Bank of England helt siden 1920-tallet hatt seddelmonopol. Mens ikke i Skottland og ikke opp i Nordirland. Så i Skottland for eksempel en dag i dag, så er det 4 private banker som har lov og løyve til å utferde egne sedler. Selv om de har innskudd i sentralbanken som på en måte tilsvarer det de selv har utferdet. Men ikke sant? Bare det å da leve for eksempel i Skottland og se at penger som du bruker, ikke kjent fra Bank of England, bør jo også sette i gang en del tankeprosesser, vil jeg tro. Og det at også bitcoin her til lands, jeg tror det var du, Lars, som sa at 200-300.000 nordmenn har posisjoner i forskjellige kryptovaluta. Ja, nettopp. Det er et ganske stort fenomen, altså da snakker vi om 5% av befolkningen, men selvfølgelig langt større andel av den voksne befolkningen. Så både bitcoin og andre kryptovaluta tror jeg først og fremst er med nå på å aktualisere diskusjoner rundt, men definitivt tenking rundt hva penger er. Og det tror jeg er entydig positivt, fordi hele finanskrisen kom jo sannsynligvis, eller delvis da, som et resultat av at den pengeproduserende rollen til bankene var for dårlig forstått. Ulike skadelige effekter av for mye gjeld, for mye penger i omløp, var for dårlig forstått, eller hadde gått i glemmeboka, simpelthen. Mens vi nå lever i en tid der det er veldig mange forskjellige faktorer som samvirker mot å gjøre penger til et mer aktuelt tema på nytt. Det kan man ikke være misfornøyd med. God dag. Takk for et interessant foredrag. Bare noen tilleggskommentarer om tillit. Ja. Norsk krona er vel basert på at vi har et inflasjon. Det er det som er basert, som er grunnlaget for at Norge opprett, eller krona opprettholder verdien internasjonalt. At vi har inflasjon på 2-3%, slik som inflasjonsmålet til Norges Bank er. Ellers er jeg enig med deg at på dette området er det jo utrolig mye fåkunne, og spesielt dette med den pengeproduserende privilegiet til banker. Det har ikke folk flest noe som helst kunnskap om. Og all kunnskap om dette må jo være til gode også for politiske vurderinger. Og hvis vi ser også en tilleggskommentar, det er vel også sagt at internasjonalt at finanskapitalen i verden er vel omlag 90% av den totale kapitalen i verden, og omlag bare 10% er brukt til det som du kaller betalingsformidling, eller sånn småskala kreditgivning. Er det korrekt? Jeg kan ikke kommentere tallene dine på stående fot, som det heter. Ja, jeg har vært stående og tenkt her på det med fåkunne, egentlig, først og fremst, må jeg innrømme. Altså, et kjent sitat etter Vinje er jo at kunnskap skal styre rike og land. Og det er jo et lite paradoks, tross alt, at fåkunne er så utbredt når det gjelder noe av det mest sentrale i et land og i en økonomi. Og så er spørsmålet hva man kan gjøre med det. Altså, det er helt åpenbart et politisk ansvar og legge til rette for mer kunnskap og ordskifter rundt slike problemstillinger. Skoleverket, som kanskje er overbelastet fra før, med tanke på alt som skal formidles, er også en sånn naturlig fokuspunkt. Men det er et eller annet med medias rolle, tenker jeg også. Hva slags type artikler, forskning, er det som får merksomhet og som blir omtalt? Det er jo mye kunnskap der ute, men det er et eller annet med å formidle det og gjøre det til et samfunnstema som skjer i et visst omfang, men altså veldig, veldig desentralisert, sånn som her. Men det er jo bedre enn ingenting.
Det håper jeg peker fremover. Takk til Morten Søberg. Da? Ja. Ja. Går vi til neste.